Her har vi en ID4 First. Det er ikke en Max, med andre ord, men en vanlig First. Så hva er det som er annerledes? Vi kan jo begynne bak, egentlig. Fordi der er det et par forskjeller. Ikke elektrisk bakluke. Det er jo litt forskjell. Og så er det heller ikke to gulv. Altså det å kunne ha gulvet i ulike nivåer. Det har man ikke i First. Men det rommet som er under gulvet, det er fortsatt der. Skiluka er også fortsatt der. Se. Nå har de utstyrt denne her. Der er 12 volten, ja. Nå har de utstyrt denne med hengefeste, da. Da kommer denne fram. Så tar man tak i den. Dukk, så er den på plass. Og så når man skal ha den ned igjen, så drar jeg bare i denne spaken. Så løsner den. Og så bruker man bare foten til å spenne den på plass. Veldig enkel og grei måte å ta hengefestet fram og tilbake på. Sansen for det. Kan man se kjapt hva slags strømkobling som er her. Den har vi på denne siden. Sånn ser pluggen ut her, sånn med mange poler. Som sitter bak merker også litt, fordi her er det ikke noe glasstak. Og da blir jo verden brått et litt mørkere sted bak her. En annen ting er at her er det ikke noe temperaturstyring bak. Men du har to USB-C-plugger til lading. Foran i bilen så merker man det jo godt på setet. At det ikke er elektrisk justerbart med minne, men manuelt justerbart. Med jekk for å komme opp og ned, og med sånn hjul for å justere ryggvinkel, så du kan finjustere ryggvinkel her da. Det er en fordel. Du kan ikke justere da sitteputtens lengde inn og ut. Du kan heller ikke justere sitteputtens vinkel. Og jeg sitter godt her, men man må jo liksom prøve et sånt sete da, i og med at det har begrenset med innstillingsmuligheter. Det er litt som i Ford Mustang Mach-E, at det er ikke akkurat flust med innstillingsmuligheter, og da er det jo litt sentralt å prøve setet, at man kjenner at man er fornøyd med det. Det blir liksom litt viktigere. Når man først står her, så ser man at her er det ikke noe head-up display. Det er vel, for meg i hvert fall, et savn å ikke ha. Skjermen, den er også noe mindre her. Ellers så får man nå de samme tingene på den, det er bare at den er litt mindre i størrelse. Her er det fortsatt ladeplate og USB-C-plugger og koppholder og... Eller var det? Hæ? Var ikke koppholderne der? Og det systemet der? Ja, nå lurer jeg fælt. Kan man flytte på de? Nå skal jeg teste. Ja, jeg synes det var noe rart, men jeg synes jeg husker at koppholderen var foran på denne testen før. Det er sånn modulbasert system. Det var jo litt snedig da. At man kan velge hva som er hvor. Artig. Nå er oppsettet her litt mer likt som det var i den Maxen. Ja. Det er alltid lurt å ha litt antibak på lur. Klimamenyen. Her er det også smart klima. Så da tror jeg vi har tatt for oss det som er forskjellene. Jeg må bare sjekke på klima og classic. Ja da, du har rattvarme her. Så du har mye, men du mangler litt grann. Jeg skal innrømme at jeg er en sånn fyr som er litt glad i utstyr. Jeg ville savnet elektrisk justerbare sete med minne. Fordi at jeg og fruen er ikke av samme lengde. Så det er noe jeg hadde savnet. Jeg hadde også faktisk savnet elektrisk baklukke, fordi jeg synes ikke det er så stas med sånne, at du blir skitten på fingrene og sånn. Jeg er litt rar sånn. Head-up display hadde jeg savnet. Den store skjermen, den lille skjermen. Jeg vet ikke, jeg synes den lille skjermen også er fin, ja.
Så det vet jeg ikke om er det største savnet, men jeg ville nok savne det der med elektrisk justerbart sete med minne, rett og slett da, på grunn av høydeforskjellen mellom meg og fruen. Og så ville jeg nok savne glasstaket. For det var litt deilig, faktisk. Ja. Men det blir smak og bak. Man får velge som man vil. Det kan man definitivt med Volkswagen. De har ganske mange varianter, mange utstyrsvarianter. Disse First-utgavene er jo så godt som utsolgt uansett, så da er det mer sånn hvis en eller annen har avbestilt av en eller annen grunn, at det dukker opp en First sånn plutselig. Så det finnes en haug med forskjellige varianter av denne bilen. Det kommer sånn over skjermen og sånn pjom, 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 så kommer det sånne, alle de forskjellige som finnes. Det vrimler. Så bare ta en liten prat med forhandleren, og så hør litt hva i all verden går dette her egentlig ut på. Eller så går det inn på nettsiden selvfølgelig til Volkswagen, for der er det jo full oversikt hva som er med av utstyr på de forskjellige. Selv så hadde jeg nok ramlet på en Tech, men det er jo fordi jeg er så glad i utstyr da.